før tatt den testen her. Her før. Nei, det her. Input your virtual information. Ja, den setter jeg på. Og så... Enter, ja. The test is completed. Så... Jeg husker testen bort på nebbel da. Så jeg kan glemme bort dit. Ja. Du har nettopp flyttet til Trondheim du nå. Ja, eller jeg kom i dag tidlig. Å ja, ja. Ja. Når du ordner en lillighet og sånt, eller? Nei, ikke enda. Nei. Så akkurat nå er det hotell. Ja. Så får jeg se om jeg får få meg en lillighet her. Ja. Mm. Ja, men det blir spennende da. Ja. Ja. Har du vært mye i Trondheim før da? Bare 2-3 ganger, og da hadde jeg bare vært for å spille kamp. Så jeg har på en måte aldri vært ordentlig i Trondheim. Nei. Men jeg har den, ja. Dårlig vær. Ja. Jeg har fulgt meg på Yr siste måneden. Ah, har du, ja. Så cirka hver kommer til. Oh, det er lengt. Ja. Ja, det er ikke så... Og Gritsi fikk helga hjem, sikkert, ja. Ja. Så det ser greit ut, sånn bevegelsesbanen. Jeg tenker at du ikke føler at du blir dratt. Ut, utenfor de naturlige bevegelsene. Ja, tror du det ser vel ganske greit ut? Ja, det ser greit ut, men det liksom følelsen selv. Ja. Sånn. Å, kom igjen! Jobbe på! Hele veien! Kom igjen, kom igjen, kom igjen! Jobbe på! Bra! Kom igjen, kom igjen, kom igjen! Jobbe på! Og hold ut! Hold ut! Yes! Ferdig! Ferdig! Helt fint ut. Et fint hjerte. Sprekt hjerte som både trekker seg godt sammen, og som utvider og fyller seg sånn som det skal. Yes. Sånn! Da, Leo, er vi ferdige. Yes. Da har jeg gode nyheter, ja. Fordi at hjertet ditt, det har en veldig fin størrelse. Ja. Hjerteveggen har normal størrelse, kameran har normal størrelse. Du har en god funksjon, både i måten hjertet trekker seg sammen på, men også måten det fyller seg på. Mm. Og klaffen dine er normale, sånn som de skal være. Sånn at det jeg har gjort nå både med EKG, for å se på det elektriske, og nå for å se på selve motoren, ja. Så finner jeg ingenting godt. Ja. Så det som blir viktig for meg, det er at når du nå senere begynner å spille for RBK, du er på trening, og dere blir kjørt ganske hardt fysisk, hvis det er ting som begynner å melde seg, ja. Så vil vi gjerne ha beskjed. Ja. Fordi at vi er jo her for å hjelpe dere. Ja. Ja. Sånn. Det er fint å gå frem med mye folk, men vi må ha litt her. Sånn. Down. Tobias. Emma, he's there. Go a little bit lower. Lower. Protect. Deeper, yeah. Yes. If you are behind, chasing a goal in the end of the game, then I understand it, but not now. We will see an example in the second half, who is better sold by us. But they're against them, so we're going to have one of them, sir. Yeah, but... Think about Basia. Yeah, but they're here. Mm. Also... Kom, klima, hva er stillingen da? Ja, ikke sant? Altså, hvis det er 10 minutter for slutt og vi må ha et mål, så er det en fair sak. Men vi kan ikke stå sånn i kampen gjennom, altså. Bra. Da har vi Leo, velkommen til oss. Vi tar godt vare på han og hjelpen så han blir integrert fortest mulig. Sånn som vi bruker å gjøre. Så det er bare å klinke til Leo. Tobias! Så er det GPS der, den setter alt på bordet på trening. Da er det bare å ta den opp, og så ser du at den vibrerer den slår seg. Nå står ikke noe navn på din, så det er den blanke. As soon as it switches, it's maybe it's a cross, you have to go up, and Tobias has to come down. This is switches. Here was a switch. This is always difficult. But I also feel like
when Sonnefjord's attackers, yeah. when they are standing high, like I feel like they did in the first half, yeah. it's more difficult for us also because then we're standing 3 against 3. Yeah. And then I mean like we need to do something else, then it's not us. Because we have 3 guys. Yeah. But when we see this clip with Renzo, then the winger is all the way down. Yeah. Then of it's course different. It of it's course yeah. it doesn't go with him. Yeah. Then of course he goes down. But then we have to keep central as Victor. Yeah. He has to be more in position. Because I feel like in the first half, our wingbacks is up with they're so high. Their fullbacks. Yeah. Mm. Then with 3 against 3. Yeah. Yeah. But like I was saying. But when you see the game, we were taking a picture from where we have problems. You know? Mm. But it's not that easy to find because overall we have good control. Yeah. It's these 3-4 times yeah. that we get punished, mm-hmm. and they are good at it. Yeah. But we have to learn from it. Nibanga, turneringens beste spiller. Godt av hele Europa. Gi meg, det stemmer jo. Ja. Takk for skyten. Ja, det er jo sånn det. Skjønner han triks da. Det stemmer. Det spiller han jo bevisst på det. Du skal kjøre ut, hva? Du går til å jobbe silengs bakover. Det ikke frisør i Danmark, så det da. Harry Kane. Han legger det på Kane. Han legger det på Kane. Vanning, filmer du litt den her eller noe? Vanning, filmer du den her eller noe? Tobi! Oi, oi, oi! Se på film, du, så sitter jo en sånn en rocker. Jeg ble suttet oppe her. Jeg tar den og pisker, så kom så. Jeg lyfter deg med. Kom så, kom så, gubbe, kom så. Altså, med en lille finger lyfter jeg deg fram. Du er en fete gris. Grisen från Ranheim. Grisen från Ranheim. Arme! Så nu ska dock få en liten smakebit av Camp Mot. Vi har ju vi teamet uppe på Motcamp lagat en 40-50 övningar, aktiviteter, utmaningar som en blandning vi har stjärt lite från Mästarnas mäster 71 grader norr, vind på minuter och så vidare. Så nu ska vi dela in dock i 6 lag och så ska dock få vara med på en liten resa på det på 6 övningar. Och ja, det är så det handlar om att vinna. Det är konkurrens, ja. Det är konkurrens. Så ska vi kåra en vinner till slut för dock drar härifrån. Ja, kom igen fast. Okej, som bytta? Ja, samma. No. Jalla, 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 jalla. Bror, så byt med mig, man. Jag ska göra det, eller? Bror. Nej, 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 det går inte. Ja, kör man. Men du tar han ju fan mig neråt. Nej. Nej, det går upp, det går upp. Ok. Let's go, buddy. Ta plankene da. Hey, det går mye fortere sånn her. Jeg kan ikke se det for det jævlig bra. Ok, nei. Maja, se hvordan jeg gjør. Do this one, do this one. Bare før han hele tiden. Sam, Sam, do like this. Ja. Lommeløk. Lommeløk. Mot courage. Olje. Olje. Ja, ja, ja. Kör. Vänta, vänta. Ja, vad är det? Där, där. Där. De två, okej? Chetils och den jag tog. Ja, den. Ja, ta den. Ja. Ja. Så. Ja. Ja. Åh, ja. Ja. Det blir... Ja! 6-16. Ja, men det tror jeg. Lag 1, sant? Ja. Yes! Bra, Leo! Bra, Leo! Rundt, kom seg her! Kom, Crystal! Around, around!
med dekke. Ja, med dekke. Jeg kommer nå. Kom nå! Ja, start, er det nå? Let's go! Her! Kom nå! Sånn, kom nå. Du sterker seg. All five in this one. Yes! Yes! One more! Faen, altså! Hæ? Det ligger en stein inne I hullet her. Ja, ta og gjør det. Faen, Per Aira! Nei, det gritt. Det stein, altså. Jeg plustir. Vent da, gå lenger dit! Gå lenger dit! Vi må ha rett på hullet. Der. Der, og så må du dra av. Nå litt ned. Der! Lenger ikke. Ikke så! Ja, det kommer nå. Vent da. Der. Du sa uten at det var strekker. 1, 2, 3. Ja. Og så må vi få den opp på den, da. Ja, så må du... Det er sånn er riktig, sånn er riktig. Sånn. Nei, vi må snu den. Andre veien. Altså, du kommer hit. Jeg var på vei. Ja. Og så går dere rundt. Jo, det blir så... Jeg tenkte feil, da. Ja, vent da. Prøv å sette den. Stå rolig. Den kommer nå. Ja, bare stå rolig. Jeg har kontroll på den. Ja, da. Ja. Nok spiller. Jeg løper meg fornøyd med den sånn her, da. Her. Nei, stramme opp da! Vi må se på her. På jobb! Lirken din, Frigård! Ja, men faen! Jeg har kommet for lirken din, når peker den rett. Ole, jeg tror du må... Sånn, ja. Stram! Ole! Stram! Dukker på, sier du ikke. Der! Og så må vi lirke. Nei! Ole, ditt! Ole! Få dytta i litt tid, da. Dytta i tid, da. Det får vi til. Sånn. Kom deg på jobb, Ole! Altså, jeg bare lov å holde ett her. Bare lov å holde ett. Nei, nå jeg... Altså, vi er nye regler nå. Gjesterregler. Ja, der! Kom. Ole, får du dratt litt? Mens trangestør, eller? Det sikkert sted igjen, ja. Skal vi vende over? Hvis vi lupper den over. Hva skjer da? Nei, vi må... Faen, da datt ut her. Hei da. Da skal gå flere til Ole. To. Da vi, og visseløp litt. Ja. Kom igjen nå, konsentrer dere! Jeg er nesten ut der! Nei, rolig! Faen, altså, det er juksmak. Det er en flat. Opp, litt høyere opp. Det er en flat. Rolig her nå. Vent da, ikke gå nå, og Bislav, stå rolig. Jeg kan styr. Jeg styrer. Ja. Litt mer hit. Og litt hit, da. Ja, da. Litt opp igjen. Litt opp, litt opp. Litt opp. Ja, men Almos, vi må ha en stram. Senk den der. Bare bøy oss. Senk den der! Må lenger hit! Nei! Da må ikke det! Der! Greit! Få den rolig ut av det! Stå rolig, Ulrik! Stå rolig! Ja, vitt den her da! Faen altså! Hvorfor skal du begynne å gå der da? Jeg gikk jo faen ikke! Hellen her til Tiago! Senk den ned her på denne siden! Senk den her! Hellen her til Tiago da! Nei, den må være ut! Nei, det er fint! Vi er gode! Ja, vi gir oss på det! Hadde jo på 5 minutter. Faens, Stensi hadde lagt her. Faen, har vi hatt med 3, Mislav? Jeg vet det. Jeg tar ikke på vei, altså. Hvorfor kunne du ikke stoppt rolig? Jeg gjorde jo det. Du måtte gå hit. Jeg følte mye dratt, jeg har ikke tørt å gå på. Faen, altså. Nei, men jeg jukser stein og sånn da. Har du det på video? Stein og spiker. Han har det på video. Ja, vi skal bare ha 10 minutter. Per Jarle skal ha videoanalyse. Per Jarle skal ha videoanalyse. Han blir analyse. Det har vært veldig bra. Men du, hvordan gikk det med gruppe 2? Gruppe 2 fikk kvart nummer 6 med 7-20. Oi! Ja, men det er ikke det! For det er din skilsynlig. Si det en gang til. Men du, det var jo stein og spiker i det plassene. Ja, det greit da, for det var jo den
så så vi til Tore, så var det jo noen som var kuttet av steiner og sånn inni. Nå sør vi det for gruppe. Men jeg regnet på det, og det var faktisk ganske langt opp til neste mann på lista, så jeg har ikke gjort noe. Det var gruppa som vann. De vann jo med ett minutt. Vi måtte jo ha en litt sånn varesekvens på slutten her, for å sikre at vi hadde riktige plasser, men vi har det her. Og måten vi har gjort det på, at vi har satt på plassnummer for hver gruppe. Og så ser vi hvor mange førsteplasser det enkelte har, og hvor mange sjetteplasser, og så summerer vi bare plasssiffre. Så har vi to grupper igjen da. Det gruppe 2 og gruppe 6. Og her det faktisk sånn at den ene gruppa har to førsteplasser, mens den andre har en. Det betyr jo litt av to førsteplasser. Ja, ingen ting å si. Det betyr ganske mye, da. Allikevel så var det den gruppa med en førsteplass som vann. Nei! Ha på hatten, ja. Din hat. Takk for det. Det var jo litt, faktisk litt kult, da. Synes du? Ja. Jeg klær hatter, faktisk. Ja, bra hattehode. Siste gang vi ser sånn gru. Nå er jeg litt varmt på høyre sol. Par soldager til et fort. Tipper jeg, da. Rådhuset. Det visste vi der, nå. Jeg lurer på hvordan du starter med å begynne å bygge noe sånt. Og da tenker jeg, nei. Starter jo nederst, da. Lager du vinduet der, ja. Det jo... Jeg lager den spiss på toppen, ja. Så er det. Du bygger sånne etasjer oppover, som du kan legge på. It's the guy from Fortnite, ja. Han ble kalt vekkja i stedet på fotballskolen. Jeg lurer på hvem som det guy som får seg her. Det er jo du som har en default skin da. Det er så sykt, det er ikke datamaskin eller noe sånt som har gått inn. Det er en kar som sitter og hogger seg selv i hjel. Kom da, nå går vi. Nei, jeg gidder å stå her, altså. Og bli filmet ut midt ute på jordet her. Jordet er det. Grus heter det på norsk. Broen ringer meg, faen. Hadde ikke den dratt? Jo, han dro den med burke. Ja. Hallo? Hei. Jeg er i byen fortsatt. Vi er i byen, ja. Blir man spist eller noe? Har du ikke akkurat spist? Er du på skolen? Ja, men jeg er ferdig nå. Hæ? Ja. Ja, men jeg skal på visning senere. Ja, snakker du da. Var du på skolen i et kvarter, det? Ja. Hvor er det, hva skal vi? Du skal faktisk at du har noen som ikke har VIPs. Nei. Iced coffee. Iced? Hva skal du ha? Jeg tar en her, Adra. Double iced latte. Den kan double, med smak. Nei, jeg ikke så glad i sånn smak og sånn. Åh, karamell. Kan jeg få med... mandelmelk? Nei. Jo. Havre. Jeg skal ha havremelk. Er det double? Ja. Men du må ha med smak sikkert da. Jeg må ikke ha med smak. Nei. Det var en over. Nei, du må ta. Gå tilbake. Det var en double. Det burde ikke stått med smak. Hva synes du om gruppa, Leo? Nei, så langt så er jeg... positivt overrasket. Oi! Veldig fin gruppe, det er det. Du visste hva du fikk med meg nå, da? Ja, ja. Dere har vært gutta mine siden starten, altså. Day ones. Resten av det var ikke noen flere du kjent? Nei. Nei? Mikkel litt, kanskje, gjennom Emil. Ja. Men ellers så... Nei. Gjorde ikke det. Hva med første fikk av Rosenbjørn klubba?
det veldig bra. Stor klubb, altså. Ja, på 17. mai gikk opp for meg hvor stor klubben egentlig Faktisk. Det var sinnssykt. Bare gleder jeg til du skal bære fanen neste år. Det din jo, da. Nei, det Du gjorde det i fjor. Ja. Jeg så det. I år. Skal vi bounce? Vi jetter. Det jo ingenting. Det ingen. Sånn topp nå. Det ser mørke jeg og Jens. Men så spør jeg. 31. 31. Det ikke bro da. Det ikke bro da. Nei, det ikke bro. Dere rundt. Dere rundt. 4, 2, 3, 1. Og så 8 siffer det. Han skylder meg for kort også, så det bare å ha det på taper nå at han skylder meg kort. Carlo og noe bot. Hånd seg! En tilfeldig bøde som er på 500. Ja, men sånn det jo. Det var med kula. 500. Nei, det er ikke. 500 har du råd. Ja, ja. Men det er jo fransk. Ja, men det for gutter. Fett ikke. Ja? Ja. Så tenker jeg også. Altså, du gjør det. Det riktig godt. Og det går jo til et godt formål. Hver kan du si? Det bedre å gi til et godt formål enn å få en parkeringsbord for 600 kroner. Jeg vil heller ha en parkering på det der. Så det min egen skyld. Det det jo bare. Det var så du mener då. Och så eftersom ni brukar få så måste man skicka in sånt stödord vad man fick med sig från mötet. Och den som glömde det han var tvungen att framföra en sång för spelargruppen. Så var det en som glömde och det var jag. Så därför måste jag framföra en sång till er. Jag har en storebror som är skådespelare i Sverige. Gjort filmer och revier och teatrar och skriver sånger och mans och saker. Då följs det ju naturligt att välja en sång av han. Jag visste inte vilken sång jag skulle välja. Stod mellan två och det var Farfars urin och Runkabulle. men jag fastnade för, eller jag valde Farfars urin för den känner jag mig mer trygg med. Okej, okay, så här kommer det. Och sången är faktiskt gjord med tanke på min farfar och min brors farfar. Han var sjöman. Och så det handlar faktiskt lite om han. Farfar min sann var äkta sjöman och seglade på de sju haven. Han pådrog sig många sjukdom där som han tog med sig i graven. Han hade en famn ut i varje hamn och snart i kalsongen det killa. Sin syfyllis fick han från Singapore. Flatlössen kom från Manila. Farfars urin är som en karta. Han seglar från Sumatra till Aberdeen. Det syns på hans prostata. Farfars urin. Han tissar rakblad. När han gick på toa så flyttar vi oss. Ty farfar han var skaklad. Aj, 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 aj. Blåsande paj. Aj, aj. Jag vill säga att du inte har du ska det. Det har inte blivit någon farfars urin så. Man har inte alls random att gå. Det jävla vill. Nu måste du löpa löpa löpa. Ja! Jag får mig jävla oss. Hangover.com fick ju lite hår då, va? Det var nog det. Det var ja. Skäna huleboer som synger farfar urin. Farfar urin. Jag var då. Jag vet inte hur fan du suger det. Du finnar på så bra. Varför var det för min? Nej, jag tar fuck alltså ser. Du får gå ut på filter. Jag går ut i reka. Går ut i reka och kvar. Vad får du? Vad får jag? Barnen så har på sig. Går fett. Där satsar på bänken. Kongen han da? Ja, han fikk jo litt sånn. Hva skal du gjøre det? Kan du si, jeg skal ikke si noen ting, bare stille han. Stille han. Jeg merker ikke forskjellen engang. For barn. Jeg går, jeg setter på den, så går jeg rundt den. Det går det, ja. Det går det, ja. Spør du hva han skal gjøre på trappen? Sivir. Altså, må du jo være seriøs. Sivir. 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 Sivir.
Kan vi kjøre litt grepsvidd da, Kjellup? Det kan vi. Kan vi? Ok. Det var verste at dette klærne. Har du? Er det mye bedre med dette der? Frigård har skulle hatt den der. Ja, Frigård. Kjellup. Det var ikke lipse. Jeg merket ikke forskjell med en gang, ja. Nei, det synes jeg var det. Prøv det da. Ja, må gjøre det. Man må jo filme greier. Hva er skje, lipse? The caveman, fy faen altså. Faen, den kødde. Hva fisket du på mamma med jeg? Stå sånn på benken på søndag. Får jeg lov? Ja. Nei, denne kledde du. Ja, det fint. Det bra, det er to stykker som klærer, det dere tror. Reka, du har jo såpass mye hår, så du trenger ikke noe ekstra. Det to timers frisørtime i dag. Jeg håper at jeg blir ferdig på to timer. Det er synd. Kom her, Kjell! Kjell nå! Jo, hei, Kjell! Det er enkelt nå, Adrian! Kom da, Pavel! Kom, Pavel! Adrian! Frank på en side! Ikke tving fra noe som ikke er der! Ta med søtt og venn med spurt! Kom igjen, Svart, kom igjen! Kom igjen, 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 kom igjen! Og så spiller han da med deres stopper som back. Ja, vi må passe på sånn at Jule Andersen prøver å få han da han får på. Ja, vi må passe på sånn at det ikke blir sånn første gang at vi ringbackene blir liggende. Ja. At vi får komme oss opp. Det er bedre at dere ser sånn av og vi prøver å stå opp og breie inn. Det er litt sånn... Kanskje bedre å gå litt dreier med at det stopper og legger seg litt mellom bak. Ja, det er større. Det er mot. Selv om det er ringbackene som går. Så spiller han egentlig med en fin tur. Kippe deg! Hent da! Da bytter jeg det på. Må bytte snart. Hjelpen, Remi! Ja, der ja. Kom igjen, Marius! Ja! Ali, Marius! Bergetan, du har litt der! Gå, Marius! Skyt! Ja! Ali, Marius! Ali! På press! Eie! Skyt! Ja, bra! Fire mål, det må man vel være fornøyd med. Og bra spilt med et veldig bra lag, og keeper som har klart å holde en jævlig bra mål. Han har holdt to kamper nå, utrolig bra av tre. Må ha en med en liten oppvarmning. Ting ser litt der da, men jævlig god keeper, vi har det. Han er utrolig god. Ja, virkelig. Det går i orden, sier jeg. Vi har et jævlig bra lag, Team Rosenborg. Vi fortsetter sånn. Kom igjen da! Gunnen på siste ras! Takk for kampen! Oppdør! 10 poeng! I dag var det god! Veldig bra jobba! Takk for kampen! Bra spilt, gutta! Takk for kampen! Nå skal Fredrik telle ned fra 3, 2, 1, og nå skal vi rope ut Team Rosenborg, ok? Veldig bra spilt! Klarer du? Team Rosenborg! Ærlig jobba! Da. Veldig bra! Bokstav ut for gamma, forslaget er på blomma, bak på burat og sopla, sopla, ja, sopla, for meg sopla, rumle, mange rumle, ja, det rumle, buttrist er ikke dumme, ja, dumme, ja, pinn og spole, pinn er du dyr og forsøk, I'm
Du har fått Rosenborg-fyll i dag, eller? Ja! Rosenborg! Kom her! Rosenborg! Kom igjen da! Yes, ny kamp. Når du gjør det bra, så er det alltid en risiko at det stopper opp. Det kan jo skje, men det skal ikke skje fordi at vi er dårlig forberedt, eller at vi tror at det går av seg selv. Det er ikke lov. Så laget er det som har startet noen ganger, fortjener å stå der. Så er det ganske nærme at det kan bli noen endringer. When we reach kickoff, we jump. Remember, before we can hunt, we have to jump. So get ready to jump in the right timing. And getting ready to jump is getting up here. As Jesus just said. And then we can play, of course, when we hunt. Not just stay, but rock it. See if you can push each other. Show how great players you are. Enjoy. Jeg synes stemningen var fin op til kampen. Vi trænede, vi havde en lang træningsuge, da vi spillede fredag ugen inden. Så vi havde det blev en træningsuge, hvor der blev gået til den, og folk arbejdede hårdt på træningsbanen og glædede sig til at komme ud og spille på Lærkendal igen. Så du får bygga upp rolig bakvägen, så inte bara kasta en bort. De får stå här och trilla bort, det är inte bra, det är inte bra. Utgångspunktet var att vi kom in i kampen mot Ålesund på en feil måte. Vi hamnade bakpå, fick inte till presset vårt, och när vi fick tak i ballen så slog vi den bort med en gång. Och då blir du jagande, och så blir du, ja, det blir sån negativ effekt utav det. För först så lyckas du inte med pressspillet ditt, og så lykkes du heller ikke med å få tak i ballen, at du løper rundt der og er sliten i huet, først og fremst da. Ålesund hadde jo et par store muligheter i starten av det. Vi var heldige at de ikke skåret, og til slutt så fikk de det målet som lå litt i lufta. Da tok vi en runde i sirkelen der, og fikk snakket om at her må vi slappe av, hva i alle dager er det som skjer, for vi så jo ut i måneskinn. Det var både det vi gjorde kvalitetsmessig med ball, men også det uten, vi så ikke ut som et fotballag som hang sammen. Og så synes jeg at siste 10 minutter inn mot pause, så får vi heldigvis den straffeskåringen, og vi er mer med i kampen. Utfordring, så er det utfordring,
skulle laste inn på egen hånd. Og så jævlig skjort for kanskje måned. Nå ser vi de siste skuddene her også. Det er tre mann som står og venter på. Det er å gå linje, liksom. Og så får han til å spille opp inn her. Bare stå opp i. Da kan han støte ut opp. Ja, første halvtime, men det jo ikke noe intensitet i press. Og så kommer hei. Når vi kommer ut nå, få kontroll på kampen. Gå opp i høyre press, Carlo. Funker ikke nå, så spiller vi tre fremme. Da spiller vi 3-4-3. Da spiller Ole i midten. Hvis det ikke funker, så får du beskjed. Da går du opp og spiller venstre inne. Ole i midten. Og Kasper litt til høyre. Det var den beskjeden får du. Vi starter på samme måte. Små ting. Ja. Når vi klarerer, så må vi komme ut. Vi henger. Så får de ta ned ballen, og så kommer vi litt rann, så spiller de oss av. Vi må flytte beina litt raskere. Og vi får tak i den. Ro. Sørg for at vi har ballen i laget litt lenger, så at den blir lav, og så begynner å bygge opp. Og så må vi passe på kontringen. Og hvis det rom på siderne av deres treer, det veldig mye rom på siderne av deres treer. Du ser jo at hver gang de går i det høye presset, altså det to passninger, så de ferdige, og så går de rett ned. Men da må vi ha tempo. Altså det alt for mye dalling, og så går det for sakte. Intensiteten i forflytning og press blir målt over hele linja. Pushingen bak og marken rundt, pushing mye tøffere ut. Ja, det rum her, jeg synes det svært. Ja. Men er det sånn, så er det høyere innerløver. Ikke bedre at du bare sier fra til Olaus. Ja, skal jeg Olaus fra? Ja. Og ja. Så går du... Ja, nu blir det omvendt, så nu er det mig, der ligger her. Ja, ja. Og sige fra til. Ja. Jamen, vi snakker om i pausen, at vi skulle komme ud med et andet udtryk, komme lidt mere aggressivt ud og for at komme til at være mere på bolden og trykke Ole Sund lidt længere tilbage, så de ikke fik nogen faser på bolden, som de havde for mange af i første omgang. Så vi snakker om at komme ud med en anden energi og en anden power til anden omgang, og det synes jeg, vi lykkes med. Jeg tror i øjeblikket, da den falder ned for fødderne, der jeg husker, at jeg lige når at tænke, om jeg skal prøve at bare smide den alt, hvad jeg kan, ind på tværs, og så håbe på, at der kommer en, eller den lige kan ramme en, men ja, jeg tror jeg på instinkt, der afslutter jeg på den, og ja, som jeg sagde, jeg forsøger at få et godt træf på bolden, og så da jeg ser, den går ind, der er det jo eufori og glæde, der var her i kroppen. Jeg tror bare, at jeg bliver emotional, vild, og tænker, nu skal jeg ud med et eller andet, så jeg sprinter alt, hvad jeg kan, og så glider på knæ. Og så ser jeg, at bænken kommer løbende, og jeg ser, for den første, jeg ser, det er Ole, som vi krammer mig og Ole, og jeg kan huske, jeg slår fortanden ind i hagen på Ole. Men så var der jo bare god stemning, og folk kommer løbende, og ja, det var fantastisk. Nu var jo ikke kampen avgjort, da, men du får i hvert fall en følelse på at dette her kan gå når det blir 2-1, og det er 3 minutter igjen. Så er jo det en situasjon du egentlig ikke har helt kontroll på, da. Det var en lettelse selvfølgelig, det var en enorm glede, og du tenker på all frustrasjon og all energien du bruker gjennom kampen, og noen springer opp og ned langs siden og kjefter på spilleren. Jeg prøver å være litt roligere og litt mer analytisk, og så se på kampbildet, hvor er det du kan gjøre ting som kan gjøre forskjellen.
det är min jobb då, så glömde jag det kanske ett ett litet ögonblick där, och för vi tog avspark så var det ju en ganska kraftig påminnelse på hur vi skulle uppträ på slutet av kampen. Vi husker hur det var mot Hamkam, 10 mot 11 och vi hamnade in i egen 16 meter. Det kunde ju skett nog för så vidt, men vi klarte att undgå det då. Med att pressa Ålesund högt, stå upp, goda klareringar så vi fick laget ut, så det blev aldrig något dueller eller dödballer eller något som helst in i vår 16 meter sista minuten. Så det är sådana ting du gläder över efterpå, att det som var svagt mot Hamkam på slutet av kampen och kanske i Skien mot Odd då, så var det ingen fare för att det skulle bli 2-2 här. Nej, jeg er faktisk ikke vanvittig. Jeg lukker bare øjnene, og så giver den en over. En over der arke. Vigtigt. Åh, Kasper. Det er farven, jeg elsker dig. Er det var mig, det der? Da vi jublede. Var det igen? Ja. Kanskje. Var hovedet inde. Jeg lige står bare der, Kasper. Helt perfekt. Løv nå leoparden, du vet. Rocking the boat. Shaking the boat. Så vi lå alle sammen og paddlede vores egen båd den første halve time. Der lå vi sådan her. Det var vi. Den første. Det er det bedste som vinnes. Den første halve time. Det var orgasmisk. Helt seriøst. Jeg mistet alt. Den første halve time. På Britannia, det. Den første halve time. Det passer 30 års dag på Britannia. Jeg må jo si at det var bedre. Ja, du råd. Den ene. Alle sammen er litt av slummer på seg. Pent jag gutta, men fy fan, det ska jag ha. Vi står på. Helt ut. Jävligt bra. Det här är viktigt alltså. Det var inte pent, men fy fan, det var pent. Ja, det är väldigt bra. Fy fan, det är det då. Jag har en pent match till honom. Det är lätt att spela bara 10 dagar. Nej, ingen käkar sig. Det är bara en dag.